Velkommen til Mekkeskolen. Nå skal vi vaske sykkelen og smøre den etterpå. Det er veldig viktig. Når vi vasker sykkel, så bør vi ta på noen digriser eller avfetning først på sykkelen. Men den bør ikke være så sterk som fjerner all olje inni kjedelinker og alt lager og sånne type ting. Så det vi ofte gjør da, bruker en såpebasert avfetning, og så spyler vi sykkelen. Du kan gjerne bruke høytrykksspyler, men du må aldri spyle nærme, fordi lakk kan forsvinne, du kan presse laget full av vann, og det vil vi ikke ha, ikke sant? Da begynner vi med degreaser på sykkelen. Degreaseren kan du ta overalt. Så, det var hele sykkelen. Da spyler vi. Smuss som ikke spyleren tar, tar vi med svamp og børste og såpevann. Det er viktig å fjerne møkk over hele sykkelen, også der på hjul og andre ting. Og tørke godt over og fjerne det gjengrodde smussen som ligger overalt, innimellom gaffelen, på kranken, rundt på dreva, gira. Så hvis du har hatt dempegaffel, så har det vært veldig ålreit å tatt vekk det smusset som ligger rundt simringene. For de skader gjerne innebeina på gaffelen. Bakgiret også ligger gjerne bakgiret på seg litt. Hvis det ligger gjengrodd smuss, så bruker gjerne et skruer eller en kniv til å løsne det gjengrodde smussen. På kjede og sånn bevegelige deler så er det veldig fint å bruke en børste for å komme innimellom. I kassetten så legger det seg gjerne skit, så der bør det gå over med en børste og få vekk det smusset. Sånn, da har vi løsnet det smusset og ordentlig å få tatt over med høytrykksspilleren. Sånn, da er sykkelen tørr. Da er det på tide å smøre litt. Det som er viktig å smøre når du skal smøre en sykkel, er kjede som er her, og så bevegelige delene på gir og sånne type ting. Få litt olje inn der. Og nå har det kommet sikkert inn noe vann, så det er ordentlig å få på litt ekstra med olje. Som gjør at vannet trekker seg ut igjen. Og sammen på trinnshjula bak her, gå godt over giret, smør på godt. Det bare renner av, det overflødige de smøreolje her. Men det som er veldig viktig når du smører, ikke sprute mot bremseskiva, for den skader jo bremsene, ikke sant? Sånn, da er sykkelen ferdig vasket og smørt opp. Da er det bare å komme seg på tur igjen.